Et ungdomsråd er jo egentlig en gruppe ungdom som har utfordringer, og som har opplevd utfordringer på kroppen. Så ved at de møtes og ønsker å gjøre en forskjell, så vil det komme fram en del saker i et råd som de mener er viktig. Det vi mener er best, er jo at man i stor grad lar rådet selv bestemme strukturen på møtene, og når de skal skje, om de skal skje på dagtid eller kveldstid, og hvor ofte fagpersonell skal være med. Ungdomsrådet har i ganske stor grad fått bestemme mye selv, hvordan ungdomsrådet skulle være og fungere. De har vært med hele veien egentlig på å skape hvordan ungdomsrådet skulle fungere, på hva de skulle jobbe med, og hvordan de ville organisere seg. Oppdraget vårt fra sykehuset til ungdomsrådet handlet jo om at vi ønsket at de skulle gi råd til sykehuset og til helsepersonell. Det var oppdraget. Så hadde ungdommene, kom det jo fram at de hadde et veldig sterkt ønske om selv da, om å kunne få gi råd til annen ungdom som er i lignende situasjoner som det de har vært i og står i. Og det synes jeg var veldig flott, og det tok vi da med og bakte inn i mandatet. I ungdomsrådet så er ungdommene veldig delaktige, altså det er de som styrer veien. Jeg synes det er viktig at man bruker forskjellige metoder som kan treffe ungdom. At man kan for eksempel gjøre litt ting som man kan se på som litt leker. Noen ganger har vi tegnet, så tegn noe du er opptatt av. Så noen ganger er det som et vanlig rådsmøte. Det er ganske sånn firkantet, mens andre ganger så sitter vi og maler på skoøsje eller lager tidselver, der alle sammen sitter og tegner elver og fargelegger. Så det er litt forskjellig. Så var vi også opptatt av dette her, at det ikke skulle bli et for politisk eller korrekt råd, at de skulle være veldig flinke og strekke seg veldig for å bli så voksen som mulig. Vi var opptatt at de skulle få lov til å være ungdom, være de var, at de var gode nok som på en måte med den erfaringen de hadde, og at de skulle få lov til å bruke hjertet sitt litt i dette arbeidet, hva de var opptatt av. Og vi ser jo at det også har vært noe som har, det at de på en måte har fått jobbet med sine saker og har skapt et engasjement som har fulgt de hele veien.